Det som vi hadde fire og søgnet leierkveld her, det var at Jakob, han er vært til Laban i 14 år. Først, og finner ikke løn til bare konene som han var gifter i. Og Laban har ikke bor så pente etter med honom. Og han atler seg så for høymatt. Men Laban tror han så, eller vil så gjerne ha han være 6 år, eller være noen år etter det. Så han sa til ham at god hei var sykna seg på grunn av at Jakob var her. Og tar gjør det så en av semjo, og Jakob ble så 6 år etter det. Så han var til Laban i 20 år. Men da jeg så 20 årene var ferdig, da var Jakob blevet så ryke med over, det gikk ikke så vel, og han doet så vel, at han var en overryke med over. Han åtte en rikva seg og gøyton og kreaturen, og han åtte træler og trallkvinner som det hadde tog i togene. Han var en ordentlig velstandende med over. Og han har 4 koner, eller 2 koner og 2 trallkvinner, som han har finnet baden vi, og 11 siner, omframt, kjentene, øynene nevnt, men det mulig at det har vært her. Det har vært så i store togene. Det har vært ikke noe sagt om kventkine. Men da han så vært her i 20 årene, så ser han av Laban at han er forandret, og han er ikke bløyer så langt. Og han ser at det er noe gale. Og han hører øyne svokrene her, skinner til Laban, tås om at Jakob er blevet ryker, han er tidlig alt fra pappa. Og han tenker så til avgjør at han skal for høymatter, og at han skal rymme av stedet løgnlig, flytja, han faktisk flytjar. Dette gjør han av øynere grunn, og til at han med er så utla kroster av som mannen om Laban, som var versfæren, så at han visste faktisk ikke hvert han kunne finne på. Det ser man tydelig at du som skriver stendt. Og han sendte så bo etter Leo og Rekol, og bidar kom ut av marsjene til søn, og han tåsar vitt der her om etter her alt, og at han atler rymma. Jeg tenkte på å lese ut i kapittel 1, jeg skal lese det 3 verset. Første Mosebok, kapittel 1, 3 vers. Ta seg Herren ved Jakob, fær atter til land fedratøyna og til ditt egna folk. Jeg skal være vitt der. Herren kommer nå atter til ham, og taler bøgnløys ved han, og sier, nå skal du fære høyen. Og Herren sier, han skal være ved ham. Så er det han bit her kommer ut av marsjene, at tås har visst det, og vi må lese noen vers her, det er 14. verset. Da han er forklaret tøymen om etter her, at han er rymma og snøyja seg sted, og tås har visst der om hvordan papter har vært mot seg, så sier her, vi leser 14. vers. Rekol og Lea svære av honom. Mån og vid langer hava nekra lot etter arv i husen til pappa. Hever han ikke råkna okken som fremmandar. Han er jo sekt okken. Og han er også sjálfur brukt det han fikk 4 okken. Alt rydgjødømme og god til tidje fra pappa. Til øya vid og bøtt nokkara. Gjer tune best det og god til sagt det til. Så det er fullt om til Jakob bestanda vi hans li og hans avgjør. Og de rymma, og
han passar det så lös akkurat men Laban också när lydsent borsra så gör han det här och han fär trutja det är något som alla på han Laban upp det hade inte trutja det är drinkner jag på färden och det gör han skundar sig så bojna vi innan fick några människor och för förfyllan och alluga hej Jakob finns så gott förspring att Laban brukte tjej Arnan fick han åter, men så ständigt att han fick han åter Agilias shuttle. Vi ska så läsa några verser 3 i kapitlen. Vers 24. Men God kom till aramearen Laban i dröm om nattena och säger vi han, vära det fire att säga Jakob så mycket som 8 ilt år. 8 som Jakob inte fick vita när om, och det var det att Räkol, hon stjäl husgodarna. Hon stjäl godarna som pappas son. Och tog där vissar. Det visste Jakob slett inte av. Och det så färnast det, och han kommer så att han har honom. Och da han så kommer här som Jakob så Laban, så säger han via han, och han får ha ärt honom. Och spyr han hur han är bors så är sagt. Han inte kunde släppa sia sina döttron och sina böttnon farväl. Han det var just ett daraverk, säger han via han, för att rätta via. Jakob, det som Jakob svärar bara efter, äcklig hample, vi så lägger mest vad han säger. Han säger, ta svära Jakob Laban, jag var rattor. Då jag huxar jag tog för att täcka dötterna framar. Vi valt. Här skjuter vi kvui Jakob runt. Han är mist allt anlid av versversionen. Han visste att han kunde finna på hva som helst. Jag vet inte kvärt i Laban hej atlas har gjort till kommer ångande fram. Kvärt han hej hoanon. Och man visste att göra dem för sig. Men God kom till Laban. Det kom lukt till att han är atlagt annan när man gjort. God kom till han och säger det till. Värda det fyra att säga Jakob så mycket som 8 ilt år. Så är det att så säger Laban vid Jakob. Men ta det nu ändå långt så illa och äntligen vill släppa hem till pappa din. Hur stjöts du då godar moinar? Och Jakob säger det att han som du finner godarna så han ska dodja. Det är öjligt allvarligt. Räkol har gjort en öjla skojva ger. För det första har en stålet då. För det nästa var det inte näka som kona Jakob åt att du ska avgoda. Men hon var vant upp vid att du ska avgoda. Tar du ska avgoda skillmännen så. Och Laban har du ska avgoda. Skillmännen så Jakob tar du ska avgoda. Och jag tänkte lycka hitcha efter en vers till Josua. Josua kapitel 4, vers 15. Här sipar Josua till detta här. Han tås av Israels folk. Och så säger han, det är välkänt vers. Men lux tycker inte att tjäna herran, så väljer ju det kvar till vilja tjäna. Godon hon i fedrar tycker att det ska hinna min onna, ädla godon amoritta och skära landet i Nobygva. Men och husmot, vi skulle tjäna herran, säger Josua. Så han lägger för Israels folk, jag visste inte vilja tjäna herran, och så kunde de välja om det dyrska hesa och godan som här eller om det dyrska tar som tar här fedrarna tjat om estan för onna har dyrska här, tar som bo och karan. Nå, men han för så är här Laban för att löjta eftersom man sykna av godon. Och här kommer också näka fram som säger oss och talar till mig om hur vittlöst det är
det som mennesker gjør og på grunn av religion. Det en atronavr eller en religion som ikke av det rette, som ikke fra god og gjennom Kristus. Det det helt utrolige vi mennesker kunne finne på å gjøre at det kommer til sånne ting. Og det ikke så lengt helt fra oss her. Man kunne øsne vust bøgnløs av oss her som fer fram mittelen okker her i fargen, som øyelig, man kan si, merskilt og omtalt at folk skal finne på å gjøre det. Men religion kan få at oss til nesten hva som helst. Så i hese godene, det ikke bare at det var avgodene, men det var så luttler. Rækul fikk stappet der atler ned i en kamelsegel. Og så sette hun seg segelen, og så har hun akkurat omkildning for papasønnen, og be han, sier sikkert øyelig høflige ved han, og be han oppsøke at hun ikke kunne røyses for noen. Og ta gav til han, og ta løytas og finne ånger av god der. Du er bedre for Jakob og Jakob. Og her sparte deg for en av vannlokko her. Så skal jeg lese noen vers om det, hva Jakob sier. Det Laban livra løyta. Ta spann øyene Jakob. Og han gav noen av grofføyden, som vi pleier å si. Så jeg leser versene 38 til 42. Da stender i 600 verset at det kom ilt og igjen. Og så leser vi fra 38. Jeg har nå vært tjater, og jeg har vært tjater i 20 år. Tøyner og gøyter tøyner har ikke vært lamskottner, og jeg har ikke etet vekkrannar i fylkjetøyen. Det har i sunderskratt vært bare ikke høyen til tøyen. Jeg samsynte det selv, to kravte meg etter tøy, enten det så var stålig av deg, eller stålig av nått. Således hei det, om det en stoktes jeg av hita, og nåttene frist i kulta, og svavner kom ikke i eiemøyne. Og i 20 år har vi nå vært tjater, og i 14 år har vi tatt her for døtertøyner, og 6 år for småfattøyt. Og 20 ferier har du brått lønmøyne. Og så sier han det her, hei ikke god færsmunds, vil vi mer. Han som god Abrahams, som var god Abrahams, og som Isak var øttast, så hei to så sannelig har lært med færre ved tømmen hånden. Men god har skjær møye møyne, og alt strøymøyt, og han dømte i nått. Nå sier bare han til, det som Laban selv har sagt, at jeg kunne gjøre seg ilt, men god sier at jeg måtte ikke røre det. Laban sier så også etter møter, så er det litt, og skulle han sige, men jeg vet ikke noe å sige, og etter enda så vi at tar Jordan og Semjo, og tar Lea og en grøvdrykk, og da stender at Laban røpte henne Jegar Saduta, og Jakob røpte henne Gal Ed. Og det betyr vittnes grøvdrykk, og så stender det at tar kattla henne øysene for Mispa, som betyr vaktarhus, eller vaktarsted. Og så gjerne gjør det der en avtale her og en øye på at kvarten skulle fære om disse grøvdrykkene vi ytlån i hoa. Og så hadde de måltøy og auto sammen, og Jakob offret slateroffer av fjallene, og så tulliga morgen etter så får Laban høymater, så tar skiltes så vi frie om avon. Og så gjerne heldig Jakob ferna fram. Og nu stannar kommer den ordentlige rønten av Jakob. Vi kommer til 22. kapittel, og jeg skal lese noen få vers her, 3 vers. Jakob sendte nå bo undan seg til brorsen Esaf i landen og ser av Edomsmarsk. Han bei tøymon. Således skulle de sige at han sendt. Således skulle de sige vi herra min Esau. Tænare tog Jakob litt skia. Jeg har livet som gestur av Laban og være her lukket nå. Og jeg har finnet neid, esel og småfe, træler og trellkvinner.
Og nu vil de senda bo og leta herra moin vite etta. Vånande at finna nøye for egen tøynum. Men sendeboine kom atter til Jakob og Søtto. Vi kom til Esau, brøvertøyn, og han kommer nu selv og møte der vi 400 måneder. Så nu Jakob atter i største nei. Han var akkurat sluppen undan øynene som forfyllt ham, og i alle gavun, og nu stender han og møter bodjasøyn, og han kommer møte vi 400 måneder. Og dette sier ikke ut til å bo fra gavun. Han var jo ferdig i disse feriene for å blukka Esau. Han skulle være så slånge borste for å røyne blukka. For det som han snuttan for. Og nå kommer han stand til seg røntene. Som jeg sier, ta seg om et her, ta han snilleslige, eller faktisk etter raven, som mamma sønne, leiser sikningene til. Jeg tror vi at han kunne sluppe undan øtlennes nær, og kunne sluppe undan øtlennes nær. Det er god til å klare at gjørst det så løy, som han lykker for at det var føtter sagt. Til å være Esau som skulle tjene Jakob. Det er god klare for utan torre hjelp. Men det er blant av oss her, og nå hester han etter hettar. Og han blir rattor. Og så gjør han åt. Først teker han alle flokken kjøsar, bare koner, bøten og hustor og alt folk som han heier. Han byter alt i 2 flokkar. Og han sier selv, han legger den annan flokken. Så kanskje det kan lukkes hine flokken og slippe undan. Så gjør Jakob og en rævligere nei her. Og da han så har gjort her, så for han bia. Jeg tenkte på å lese 9. vers i hessen kapitlen, 2-3. Så gjerne bæ Jakob, god Abrahams færismåns og god Isaks færismåns, Herre tusen seive med for etter land ut og til folk ut. Jeg skal gjøre vel vidt det. Han minner Herren og sin lyfter. Og løyte har vi at tøya med alle du miskun og trofest til å vurs tjenere tøynen. Vi staver munnen for Jordan her, og nå det våren 2 herrer. Bjarga mer av hånd Esavs brøvermåns, du reis fire at han kommer, og tøyne med og korset spærer mor eller bøten. Du har jo selv sagt at du skal visselig gjøre meg vel og lete afkom ut være som sant sjøvarsens. Og så nekvor at han telest ikke. Så var han verande her til nottene. Vi så ikke av her som hvordan godsbaden kan være. Men kan det så som ikke åkken høres vidt tryggva av god og vi blir frelst og vi tryggva og lytte av at Herren skal føre åkken at la veien hjem til søen, så er det mange som om godsbøtene hvordan så Ta i det gonger i møter av det ringaste, og ta i øtnene brest av i løyvnen, og imenskan hatt at så begynner man å være bensjen, og man begynner ivast, og man oppfører seg så løys som at det er for å hente, og god vil ikke gjøre det som han har sagt. Det er hese støven Jakob ui her. God er sagt vi han, jeg skal være vittar, fær høymater, jeg skal være vittar, og du skal ha et størst afgång. Nå er han bensje for at hesen Esau for å drepe alt, og øysen i ham. Det er heian lyft fra god til at han får kjent ham, og lukka var han bensje for det. Og så tar store mennene, patriarskene, var samme tilfær som vid. Det er som godsbøt som øyla stersk, omgang de iva som nekka, det er andre som veik. Og mitt i ødlån som kunne ivast om alt mulig. Men Herrens trofeste sviger ikke for det. Det er avhengig ikke av okra trygg. Det er avhengig av Guds trofeste. Det er ikke okra sterske eller voika trygg som frelser okken.
Det bara att han tryckven att vi tog emot Jesus. Att vi var lojen. Det ständer de som loja sonen till det samma som att tryckva sonen. Han som lojen vi tider emot Kristus. Det inte tryckven som frälser han. Men tryckven det anbøye som för oss i kontakt med Gud. Men hon kan vara äcklig av ög och switcha tøyer. Men det inte det som bestämmer om okkar evig velferd, men det alltid Guds sånt om. Jakob var her äckliga rattor. Det som han så gjør det till att han får røyna blukka på Jesus. Och bara det här som ständer här den där gavan som han sänder. Han sänder en gav till Esau. Och det visar oss hur omätliga ryker han var. Hur snäck var han åt. Han sänder en gav till Esau. Han sände 200 gojter och 20 bockar. 200 och 20 väckrar. 30 kamelrisser som var sjocknar i filontorran. 4 kojor och 20 tarvar. 20 eselisser vid 20 filon. Vi har som lät han några träler färra i moder Esau. Att det som bara han gav han att det är som en två stora böndagärar, en tallmärksgärar eller mor kanske. Vi följer med vire. Som han sände till Bodjasöns. Så han var omätaliga rykor. Åttonägg. Han bidrar så säga att det är en gav att läsa av. Han kallar sig för tjänare. Från tjänare tog in och Jakob. Och jag kom själv att han har syra. Men sannolikt var han att jag vet inte. Det säger han skosser här. Eller han bara blev via gäng och undan. Men hin fick han så efterkurser. Och det som han så gör att han att heser erfaren att stäva gåvorna så fär han öll i rum och a. Det ständer att han fick det i rum vägen vid Jabbok. Och han fick öll i rum, bäg konorna och bottnarna och allt som han åt. Och så ständer att han var ensamma efter till notterna hinemen onna. Västan för onna. Nej, estan för onna. Och här kommer han och vi har ju önsligheten här. Han ströjes till dessa notterna ensamma. Han följde sig lika önsliga kanske som tar han förra stäv bara vid en stäv. Och han visste inte om morgon efter vad han förde vissar och man så efter spelade jag vid allt det som man åt och stod upp ur ensamma efter och ösen kanske blev drypen. Allt detta här bärdes i hjärtan av Jakob. Det var så god att sagt vi han inte att öttast. Han skulle vara vi honom. Men således vi människor. Och det är gott att god är trofastor. Han hickar inte efter följen och kara. Läs bara Salman och David. Tar fotler av hässon. Att ha råpa och nej till Herren. Hur är du så länge bostor? Hur är du? Hur är du glömt med? Och allt det där här. Och Herren är inte glömt. Och han är inte glömt Jakob. Det ständer att han kommer ögon att bergas vid han. Och det visar att det själv är god. Och det är inte att skilja. Men så ständer det. Och han bardes vid han. Kapitel 32, vers 24. Men själv var Jakob ensam alla rätter. Ta kom ögon och bardes vid han. Lugg inte luste. Och ta han sa att han var inte mentra att vinna Jakob. Gav han hon och slä av mjötnerna. Så mjötnerna Jakob var ur lie. Men han bardes vid han. Mären säger, släpp mig till nu lyser. Men han svärar, jag släpper där inte utan du signar mig. Nu ber Jakob åter om signing. Och han fär den samma spurningen som Isakur, tar han hinna för han vill göra signingen. Hesen säger, ta spurt han, kvärt navntutt.
Han sverre Jakob. Nu lyder han ikke. Det så tar ikke bare tøtningen av Jakob, men det stender at jeg har lyst det, og jeg så bøkene som håndbøkene som jeg kan skulle en del, har nek år. At Jakob, det betyr han som helder i hælen, det var det som han gjør det da han ble født, han helt i hælen Esau. Han var den 17. som ble født, men han helt i hælen. Det betyr Jakob, men Jakob betyr også sin kjele. Det betyr han som spenner fot fire, etla tråkar anna bort. Og så kan jeg buksa til, han sverre etter, han sier, hvordan øyde du? Og han nøyer så sverre etter. Jeg øyde han som legger fot for folk og tråkar om. Men han var ærlig, han sier som han var, at han et. Og Herren sier vi han, 8. vers, men han sier, du skal ikke øyde Jakob langt, du skal øyde Israel. Du tog barst vi god og menneske og vond. Jeg vet ikke hvordan dette skal skiljes, men det en eller annen lærte om røysen her, og så la jeg stende det. Ta sier Jakob, si meg hvordan du øyter. Men han sverre, hvor spyrst du navn mot? Og han sikna igjen her. Nå fikk Jakob 8 sikningene. Det interessant. Vi som navn, du skal ikke øyte at det her langer. Du skal øyde Israel. Det betyr strusjme av gods. Jakob en brøtte med over at han var her. Målt han halta i resten av lysen. Det var det ikke akkurat hvordan det ble som gjøtnene, men han ble en brøtte med over. Han ble omgang til etter den samme Jakob. Han finnet navnet Israel. Og Herren vil de ha Jakob å komme av bort, mer genga mer bort, og lust et sær i løvnum. Og være en strusj med av gods. Og ikke være en som gikk etter sin egna hjärsta, og etter sin egna snilton som han hei i holdebåret, og snutte folk og anna. Strusj med av gods. Vi leser så i neste kapittel at han møter Esau. Han gjør på at han gonger fremstor, og så hever han trallkvinnerne bort at han fyrer ved synebøttene, så han Lea opp at langer etter det, og Rækkel, som han best ved, hun gonger attas ved Josef. Og så gikk han fram med Esau, og nå må komme hva til å komme av vil, i hverandre tongt. Og han fikk anna suttja. Da Esau kom så nær at han så han, da kom han vid renningar låpe, rennande til hans herre, og han holdt 50 hans ende, til rørande å lese. Esau hei øysen sånne gav søyer, og han hei virkelig glemt, dette her, hei tøyen, hei javne dette her, han også kanskje ikke noe nek om at det her. Og han långte seg til bodja seg. Det var jo vaksner opp. Det var enda 2 bor her. Og det var en 20 år. Han glaver for jeg suttja naktor. Her var bare en velkomma. Og han sier, kom nu ved meg. Jeg skal fylgjast vitt der. Kom til her som er byggve. Jeg sier. Og så er her akkurat. Jakob begynner om skiltas. Jeg var ikke hvor ordentlig, men han røyner at slippe omtannes ned fra fylgjast ved Jesu, for at se det som det ser ut. Og han sier vi han at hvis det småfeg gonger kjøtt som er, så dør alt. At vi må genga så speklige. Ok, sier Jesu, men så lett jeg nekra menn vi rett kjøtt der. Og det måtte være i alle tider. Av ferast her, og vi som nekker bøtten og noen trælen. Jeg vet ikke hva kan være vantene av løgene, men han sier undan øysnesen her, å få seg her av fylgjastvis her. Og han sier så at han får ivtale Esau. Esau får sted at når vi øtlån som søgnom, og får sted at de sier. Jeg vet ikke om Jakob atter her lompar. Jeg har spekuleret på at det er, men jeg skulle ha rivet ordentlig. Men det stender ikke om at han får det sier. Det stender at han får det sukkert. Og jeg har slett ikke kannet her vi har hukt og korst, og vi har finnet i sånne øvnene. Det har vi ikke.
Tack för så vi gör det samma. Hvordan det så var det ikke, om det kanskje sukkert låt at vi her, og han får til på sine lugger, det vet ikke. Men hvordan så det ble ingen ildstøv av mer middeltøyer. Vi så ikke til at da i Isaker døy stort at han har Jakob heim, ta det bare her etter, vi fela og gjøre ferdig. Så at vi fra nå er djevas kvold, det kommer en ometelig triste kapittel. Den 34. kapittel, første Mosebok. Han rævligur, og så i 35. kapittel leser vi det om at Gud sier Jakob gjør det til å fære til Betel. Han byr han fære til Betel, og dette kanskje noe som burde være tidlig bort ur her i øysene, noe jeg lærte om. Jeg halte at det fra Boja, han skal neste kveld si og synder om det, det ikke så negv. Han sier synder om det neste kveld, Arne vi færa. Søvn om Josef og brørene, hun fra så kom han nå. Og Isak og døy, som jeg sier, hun dro fortsatt gammel, og her endar søvn om Isak. Så gjerne kommer vi, så resten av første Mosebok her i Josef, hovedpersoner og bodjaner, men så Jakob øysene. Det Jakob livet stadig vekk. Men og det Herren signet det til å være gjørst, som vi har hørt kveld. Særlig det her, alltid er så lærende visning at han ble en brøtte med år. Det spurningen til øyne kvann som lustar, stor brøtter med år eller kvinna. Det får en brøyting fram i endeføringen. Det helt sikkert. Det ingen brøyting fram i livet som kanskje sier seg av være kristna eller tryggvante, men han kan få en brøyting fram på nærmere måte. Og da livet turer sint, akkurat som helst nøymor, så en spurninger om det nærmere at han får årene. Og det kan også være så ikke godsbøtten om at akkurat lystførsler kan bli øyla vanlig som tryggvante, men det helt sikkert at det noe helt alvorlig gale. Vi øya å være brøkt mennesker som høres vidt gjøre fødsel og gjøre det som skofte som Jakob, så vi ikke det samme som vi øyne for vår. Det gjør hos høyla i ante som kommer inn i hjertet. Og det her en gjørsta så at øyne kvar som har stendt av bådskapen, man hedger seg sjølven og rannsaka seg sjølven for Guds asjon, og det viser vi at jeg Guds bad av nøye vi tryggva Kristus og ikke annet. Her vi takket deg for en underfulla bådskap som vi døya, som også i gamla testamentet, hvordan det lærer til å si sjølver at alt gamla testamentet, alt brødrene som Moselev og profetene, det var alt om det. Og til sier vi tøyner, hvor det så trekkjærstar, at tryggva ødlom tøy som profetene sier. Og det men kan så ikke okko. Vi da vil trekkjærstar, tøy meg ikke så fratt som å lese etter. Som du skriver ned til dere. Du som er alt ut i din hånd som du skapt dere. Du som er alt universet ut i din hånd, du skriver ned bæg til dere. Men vi tog ikke å lese henne, det er best å preke på hvordan fattelige mennesker er. Men hjelp dere å gjøre mørvitta og å søke til at som tryggvann gjør. Det ber vi om. Og Jesus er dyrebare navnet. Amen. Kongur var i dörrlasas han vi önglaskar och kemur tekur sjøyne
Vitna berin gamla boskap gröt ei sjuk och kvik och fär. Livet tatt och suttja bjarga vet och kör